Filmbransjen har sin Amanda-pris. TV har Gullruten, og vi i radio, vi har en årlig pri-radiokåring, der vi finner beste radiosaker, beste ideer, beste sending og så videre. Og pri-radio, det var nå på fredag, og P4s Even Ronglin, han stakk av med prisen for kategorien Årets humor. Takket være deg, Didrik Solli Tangen, gratulerer. Tusen takk. Det hele begynte jo med denne parodien fra P4 og Even Ronglins egen sending. Jeg ser jo nesten ut som en truse. Det begynte der, Didrik. Og du hørte denne, hvordan reagerte du da? Nei, da ringte vi rett og slett ned hit. Da du hørte Even tulle med deg? Ja, nei, men det var, jeg synes det var fantastisk morsomt. Jeg har jo på en måte vært litt sånn, hva skal jeg si, glad i humor da, og glad i parodier. Og det å på en måte bli parodiert selv, det var faktisk veldig gøy, det må jeg si. Det, og det ser jeg på som en ære, fordi da er man liksom... Ble du ikke fornærmet i det hele tatt? Nei. Nei, jeg synes det var fryktelig gøy. Men hadde du lyst til, var det sånn, hadde du lyst til å være med og ta igjen, eller var det egentlig bare for å... Nei, jeg fikk jo tatt det litt. Du gjorde det. Men du altså ringte ned og spurte om å få snakke med Even Ronglin. Ja. Og hva slags samtale var det dere hadde der da? Nei, det var veldig slett bare at, kan ikke jeg komme en tur og snakke litt om den parodien din? Og ja. Så kom jeg ned hit, og så ble vi enige om å skrive en duett da. Så og, du og Even skrev teksten sammen? Ja, eller vi komponerte den sammen da. Så den, det endte opp som da, til slutt, duetten, den er da en samkomposisjon. En samkomposisjon, ja. Og hva det endte opp i, det skal du få høre ganske snart. Med Even Ronglin og Didrik Solli Tangen i vakker duett. Faktisk Didrik, det taler for seg. Du heter faktisk Even, så hold kjeften på deg. Men si meg, vinner du med dette klisset? Ja, det er klart jeg gjør, det går rett hjem. Og bare vent til slutt, da blir det pyroshow. Glede meg.
damer og herrer, vinnerbidraget i Pri Radio Årets humor, Didrik Solitangen i duett med P4s Even Ranglin. Skulle nesten stilt opp på denne versjonen i Grand Prix i stedet, kanskje? Nei, jeg lurer på om det hadde vært greit, ja, altså. Didrik, du er fullfaren operasanger, men hva synes du om Even Ranglins vokalprestasjon, denne sangen? Er veldig bra, altså. Det er det. Så det var egentlig det jeg ble mest overrasket over da jeg hørte den originale versjonen, fordi at jeg bare, wow! Even kan jo synge. VGTV var jo der og filmet dere da dere sang inn denne, spilte inn denne sangen. Og vanligvis, når man skal synge ordentlig, så må man stå, noen andre tar seg teknikken. Even sitter sammensunket på en stol, drar i spakere selv og synger også så stort som dette her. Du sitter på en stol. Hvorfor i verden kunne ikke reise dere opp og gjøre det enda bedre hvis det var mulig? Nei, men det skulle jo være litt sånn gjort på spark og amatørmessig, så det var viktig at det ble som det ble, altså. Og på en måte for vår egen selvfølelse også. At det var liksom, det var radio, og vi skulle sitte og gjøre det, og sånn skulle det være. Men nå har du jo vært med i Grand Prix, du har gitt ut mer musikk enn bare My Heart Is Yours. Men ferdig studert, er du det, eller? Nei, det er jeg ikke, så det er litt sånn viktig å poengtere at jeg er ikke noen operasanger. Det er fordi du er student. Her, han er ikke, altså han er litt forbi det å spise IFA-pastiller, men... Yes. Men noe særlig lenger enn det er jeg ikke kommet. Når er du ferdig klekket operasanger, da? Du, jeg har... I alle fall ett år til på Baradue, og så er det da forhåpentligvis 2 år til på Operahøyskolen, da, før man kan kalle seg en operasanger. Og så skal man jo helst ha litt erfaring også, da. Ja, er det jo altså operaskole i Norge? Er det ikke gjerne noe som at kanskje reiser til Wien? Eller jo, det er klart. Man kan jo, det er flere alternativer. Men jeg trives i Norge. Jeg synes det er ordentlig her. Og det er noe med det at nå har vi fått en ny operahus, og den skal liksom på en måte utnytte seg av de tingene som er hjemme. Også, men det er dit veien går, og ikke popkarriere? Ja, nå får vi se da, men jeg har jo et spesielt forhold til opera, og jeg føler kanskje at det er der jeg kan gjøre det best, sånn at jeg vil jo etter hvert, så vil jeg dit. Det, jeg bare lurer på en ting, fordi til God Kveld Norge så sa du at nå var du litt klart til å eksponere deg litt mer i rampelyset enn du har vært tidligere, og at du er litt tigegutt som trives ute blant folk. Hva legger du i det, Didrik? Nei, vet du hva? Jeg synes det er så festlig det der, for det henger så igjen, da. Sånn der, ja, du er jo mediesky. Sånn bare, ja. Nei, så eksponere meg litt mer i media og være tigegutt. Jeg vet ikke, tigegutt kan jo innrømme at jeg liker å være på fest og ha det gøy, og når jeg danser så spretter jeg litt rundt omkring og liksom er der. Men når det gjelder medieeksponeringen, så har jeg ikke sånn stort behov for å eksponere meg i media. Men det er moro. Men det er veldig gøy. Så det som var greia der var vel rett og slett at jeg bare... Altså, ting har sin naturlige... Altså, framgangsmåte. Neste gang vi møter Didrik er hjemme i badekaret, lett henslengt med en speedobukse og en flaske champagne. Nei, det tror jeg ikke. Men du kommer med ditt første album i høst, kalt Guilty Pleasures. Hva er det vi skal dele med lytterne nå? Det er den første singelen, Best Kept Secret. Did you know that no matter what state I'm in